Kristine Walter Flaggens 9. løp, det Trolljans æresløp, stryker hestene 5 og 7, favoritt nummer 13, Mo Braga og Erik Høytomt. Vi gjør i gang med dagens 9. løp. Det to Voinido til tre Trandmarskutt som de kjappeste ut. Bak disse har vi også 4 HG Elden. Det i annen innvendig med 6 Villvitte, så galopperer 3 Trandmarskutt. God start for 11 Horgen Kinge som oppe som fjerde hest gjennom første sving. Oppe i annen utvendig kommer også 9 Voie Fax. Ut mot første bortre langside da med 2 Voie Nido i føringen. 2 Voie Nido som nå trykkes av 4 HG Elden lenger ut 11 Horgen Kinge. Vi går mot passering første 5 som gjøres etter 28,6. Da galopperer 11 Horgen Kinge. 4 HG Elden i føring med 2 Voie Nido i rygg. Først i annen spor sitter nå 9 Voie Fax. Annen utvendig for 10 for 8 Stjernelyn. I tredje utvendig 10 Amoreven. Fjerde utvendig for 12 Prins Juventus. Femte utvendig 14 Åse Jerven. Følges av 13 Mo Brage. Bak den igjen 15 Slettvoll Rambo. Helt foran så det nå 9 Voie Fax som har overtatt føringen fra 4 HG Elden. Voie Fax som passerer første 1000 der på 25,3. 9 Voie Fax da med en drøy runde igjen til mål har 4 HG Elden i rygg. Nå angriper 14 Åse Jerven. Først i annet spor sitter 8 Stjernelyn, tredje innvendig 2 Voie Nido. I fjerde innvendig 6 Villvitter. Femte innvendig da for en vinnerlykka, følges av 3 Tranmærskutt. Bakerst på innersporet nå 10 Amor Even. Galopperer en vinnerlykka ut mot siste bortre langside. 9 Voie Fax der foran trekker friskt unna, da har fått lengden nå til 4 HG Elden. Jobber seg fram via annet spor, det gjør 14 Åse Jerven. Tredje innvendig fortsatt 2 Voie Nido. Ut i annen utvendig nå med 6 Villvitter. Vi har drøye 500 meter igjen av løpet. 9 Voie Fax der foran har lengden til 4 HG Elden som utvendig har 14 Åsa Jerven. Angriper fra køen, det gjør 15 Slettvoll Rambo. Med i tredje innvendig fortsatt 2 Voie Nido, men inn mot oppløpseren 9 Voie Fax først. 9 Voie Fax først inn på oppløpet har nærmest 14 Åse Jerven, 4 HG Elden ut i banen, så kommer nå 13 Mo Brage med en bra avslutning. Det 9 Voie Fax fortsatt med lengden, eller 2 til 14 Åse Jerven, det biter ikke for 13 Mo Brage. 9 Voie Fax der foran Tom Erik Solberg, 9 Voie Fax vinner foran 14 Åse Jerven, tredje til 4 HG Elden.